I denne økta skal vi se litt nærmere på minimale par, og vi skal gå inn på urunde vokaler. Formålet med å arbeide med minimale par er jo å utvikle en bevissthet om foneminventaret i et språk, og kartlegge det. I andre språks sammenheng så vil jo da være å kunne utvikle en kjennskap til det nye språket, og kunne bruke det når man snakker andre språk, at man da bruker regelverket i andre språket i uttale, og ikke får for mye overføring av trekk fra morsmålet. Vi har vært innom begrepene her, begrepet fonem tidligere. Det er altså en minste betydningsdifferensierende enhet. Et fonem er da en, eller to lyder tilhører to like, ulike fonem, dersom det skjer et betydningsskifte når vi skifter en lyd med en annen lyd. Og et allofon, det er en variant av lyder innenfor en sånn klasse, og vi har endelig brukt betegnelsen fon om enkeltlyd. Bare for å rekapitulere litt, dersom jeg skifter vokal fra si til sy, så skjer det et betydningsskifte. Det er et bevis på at i og y tilhører ulike fonem. Dersom jeg skifter konsonant i fra og fra, eller fra, så skjer det ikke et betydningsskifte. Det er tydeligvis, eller det er tydelig tre ulike r-er, men det skjer ingen betydningsskifte på norsk. Det betyr at de her er allofoner. De tilhører samme klassen. Fon, ja, det er jo de enkelte lydene som vi produserer. Så i en forelesning som dette, så er antallet foner ganske stort, men antallet fonemer vil være, ja, innenfor det som er i dialekten min. Og hvis man legger østnorsk til grunn, så vil kan vi snakke om 40 fonemer i den varianten av norsk. Så det er et lite antall. Fonemer må man mestre på to måter, både perseptuelt og produktivt. Man må være i stand til å skjelle språklyder fra hverandre når man lytter til dem. Man går jo her etter auditive særtrekk, ikke sant? Lengde og kvalitet på lydene. Og i et andrespråksperspektiv så er det jo viktig å etablere et nytt regelsett som da styrer lytting av det nye språket. Hvis man legger morsmålene sine regler til grunn, så kan resultatet bli gærent. Og produktivt så må man altså lære å artikulere lydene i samsvar, eller mer eller mindre i samsvar med morsspråket sine regler. Og det betyr at man må være oppmerksom på bevegelsesmønster, artikulatorene sin posisjon og kontakt i mølla di. Og vi skal nå gå inn og se på en del vokaler her. Og de her ordene som vi ser, eller ordparene som dukker opp, de kan en da bruke både innenfor lytteøvelser og uttaleøvelser, hvis en vil. Det var en gjennomgang av sentrale sider ved norske urunde vokaler. Og de vokalene her, de kan vi kontrastere på ulike måter. Det vil være, i norsk er det interessant å se på om de er lang eller kort, altså hat, hatt, min, min. Interessant å se på åpningsgrad, altså kjeveåpninger da. Vi ser da forskjellen på i, si, se, sa, da vi har ulike åpningsgrad. Og dimensjonen fremre, bakre er også viktig her. Si er en fremre lyd, men sa er en bakre lyd. Runding lar vi ligge i denne forelesningen og tar det opp igjen i neste. Men det handler altså om lepperunding da. La oss se på kort i. Vi hører forskjell på lang og kort i norsk i ord som min og min. Det er kanskje ekstra tydelig. Vi har andre ord som litt og lit. Dere ser at transkripsjonen, tegnet som er brukt øverst i venstre hjørne, er litt spesiell i. Og den indikerer da at den korte i-en har en egen kvalitet. Det er forskjell på i min i og min i. Altså en sånn i. I, eller i. Som kan være verdt å ta vare på. Hvis man har en veldig trang i, så kan den jo fungere godt som en kort variant, men jeg må passe på at den korte i-en for eksempel ikke blir for nær e, at det blir men, som kanskje blir nærheten av men. Her er i sett i kontrast mot en del nærliggende lyder, og kontrasten er gjort i tre ulike omgivelser. Vi
kontrasterer de først i når vokalen står i helt fremst i ordet, og så når den står inne i ordet, og til slutt i slutten av ordet. Og vi har da kontraster som ist og yst. Og i-y-par er jo et kjent par som fort kommer fram i andrespråksundervisning, og som mange øver på da. Men det kan også være verdt å ta med seg den korte i-en, at vi får den forskjellig fra kort e, at vi får artikulert inn kontra en. Har man mindre vokalsystem, for eksempel bare tre vokalsystem, så kan det hende at den korte e-lyden er en, at den er regnet som en variant av i. At de på en måte oppfattes som like lyder, men på norsk så må de skille seg fra hverandre. Så har vi par som rikk og rykk, litt og lett, samme kontrastene. Og endelig i utlyd, nyttig, nytte, fattig, fatte. Den ene i nytte og fatte er litt forskjellig fra de ene i de to andre ordene. Den er enda mer sentral da. Hvis jeg skulle bruke de andre, så blir det mer kanskje sånn nytte, og ikke nytte. En liten kvalitativ forskjell da. Lang i, ja, vi har igjen kontrasten som vi så i stad. Min, min, og lit, litt. Og andre kontraster, ir, yr. Is, es, vi ser igjen kontrast først i, med vokalen som første lyd. Inne i ordet har vi kontraster som sil, syl, eller nise, nyse. Og i slutten av ordet da, li, ly, og li, le. Kanskje er det bare y-en som er den, som jeg må spesielt arbeide med her da. De her er lang og ganske tydelige lyder. Så går vi over til kort e, og vi har kontraster som send, sen, eller lett, let. Og vi kan kontrastere den en mot andre. Vi har tidligere tatt opp i, så den tar vi med her også. En mot inn, men vi kan også sette en kontrast mot æ, hvis vi nå har et par som ett og ett. Kanskje ikke alle som vil si ett for det ordet som står der. Men kort e og kort æ må vi skille fra hverandre. Så har vi kort e mot ø, sett, søtt, og tenne, tønne. E og, den korte e-en og korte ø-en er fraværende i mange språk. Og for enkelte sin del så vil de da oppfatte en kort ø som en e-lyd, sånn at ordparet sett, søtt kan oppfattes som identisk. Og derfor er det da viktig å etablere kontrasten mellom kort e og kort ø. Så har vi lang e. Da har vi ord som sen, sen, eller let, lett, som vi så i stad. Og igjen kontraster mot nærliggende lyder. Ed, ød, es, øs. Inne i ordet ter, tær, og ter, tør, hvis man nå sier tør som presens av verbet, og tø, altså smelt. Og endelig mot æ da, her i, da har vi da andre ord, klær, klær, og klær, klør. Og man kunne jo tenke seg en utlyd da som klæ, klø. Så fikk vi alle kontrastene der. Så har vi kort æ, herr, herr, og verre, være, som viser lengdeforskjellen mellom, eller kontrasten til den lange æ-en. Og den æ-en her, den må kontrasteres til to nærliggende lyder. Det ene er, kontrasteres primært til en lyd, og det er æ-en. At vi får en kontrast som ert, art, kanskje vanlig ord, ordparet over der. Erg, arg er kanskje litt mer uvanlig, men erg er vel et begrep som tilhører fysikken da. Og vi har to stavelses, eller ord med vokalen inne i ordet. Sverte kontra svarte, herme kontra harme. Og denne kontrasten e-æ, den vil være viktig for personer med eksempel opphav i spansk, eller bosnisk, kroatisk, serbisk, hvor æ-en og æ-en ofte oppfattes som samme lyd, og reproduseres som samme lyd. Og da kan man for eksempel finne ut av en diktat, hvis man skriver da, hvis man sier for eksempel, her har du,
bla bla bla, så kan man da finne at ord som her har skrives på samme måte da. Hvis man har for eksempel bosnisk som morsmål, at det står har to ganger, har, eller har man tamil som morsmål, så vil det samme kunne skje at her uttalt her, og har uttalt har oppfattes som samme ord. Her har vi lang æ, det var for så vidt den vi berørte nå nettopp her. Kjære, kjære, svære, sverre, som illustrerer lang kort kontrast, og så har vi da kontrast mot andre lyder. Ane mot ene, art mot ert, bære, bare, lær, lar, der har vi kontrasten inne i ord, og så har vi da æ mot a i slutten av ord, bæ, ba, sæ, sa, sæ, kanskje et dialektuttrykk, altså ord for et dialektuttrykk for sei. Det finner vi blant annet i trøndersk og nordnorsk. Så har vi A, kort A, hat, og tak, der har vi lengdekontrasten. Så har vi andre kontraster da, A mot E, an, en, art, og A mot E, art, ert, og inne i ord, satt, sett, eller barter og berter, A-E da. Og endelig i slutten av ord, kasta, kaste, lomma, lomme. At vi får den A-en mot Ø-lyden, kasta, kaste. Det vil jo være relevant, og ene er jo en preteritumsform, og det andre er infinitivsform. Da. Så den kontrasten må vi kunne uttale tydelig. Lang æ, igjen kontrasten lang kort, lat, latt, hal, hal. Og kontrasten er som ane, ene, are, ære, inne i ord, tar, ter, eller mot æ, lar, lær, og i slutten av ord, bla, ble, og sa, se. Der har vi sett en oversikt over minimale par i norsk mot andre fremre vokaler. Tilfelle en trenger materiale da, til undervisningen der, så kan vi her tas med da, i klasserommet til minoritetsspråklige elever, så kan man øve på de, enten som isolerte ord eller i sammensatte setninger.